Nå er det finalefest, og jeg må finne meg finalekjole. Vet du hva? En del damer de syns jeg burde dekke meg til mer. At vi skal be andre damer dekke seg til, det syns jeg jo er synd. Egentlig så hadde det vært litt kult å gå litt sånn utenfor komfortsonen og gå for noe sånn rosa eller knæsj. Ja, noe sånn knæsj. Ingebjørg fra Farmen ser fram til finalefest i morgen og har tatt med seg ei god venninne for å finne riktig kjole. Det blir en morsom kveld uansett. Men innrømmer at du kunne vært foruten noen av deltakerne på festen. Det er noen jeg ikke gleder meg til å se igjen, men jeg vil ikke si hvem. De er fra begynnelsen av eventyret. Ingebjørg, jeg kan ikke ta det igjen. Det ble en humpete vei for Ingebjørg, som måtte kjempe seg inn igjen på gården via Torpet. Du er vinneren av Torpet. Gratulerer, du skal tilbake til Farmen. Og hun ser på seg selv som en verdig semifinalist i Farmen. Jeg er veldig fornøyd med hvor langt jeg har kommet, og jeg er fornøyd med for alt jeg har gjort. Så jeg er stolt. I'm so excited! Jeg vil ikke dømt Iris. Da får man litt pepper, da. Sånn sist. Ta håret ditt fram litt. Grann. Ja, men... Jo, men altså Hallo! Du ser jo puppene dine for det, da. Det ble et stort puppefokus rundt Ingebjørg inne på Farmen og Torpet. Og spesielt én deltaker var veldig fascinert. Det er den største moken jeg tror jeg ikke sitter. Nei, du Frank! Vet du, han tar jeg meg ikke nær av. Det går helt fint. Tull og tøys så mye du vil, bare ikke ta. Innboksen til Ingebjørg har òg fått kjenne på seernes mening rundt puppesnakket. Vet du hva? Det er en del damer som kommenterer at de syns jeg burde dekke meg til mer. Det syns jeg jo er synd. At vi skal be andre damer dekke seg til. Hvis det var noen som gikk nakne på gården, så var det mennene der. Er de ekte, eller er de fake? Nei, det er neste spørsmål. Ingen kommentar. Uansett, finalekjolen er klar. At den er veldig kul. Så er den gull, og så er den meg. Og så er den puffy arms. Puffy arms liker vi. Puffy puff.